Så i dag skjer det. I dag disputerer jeg. Og det første som skjer er at jeg og disputaslederen skal gå inn sammen til laboratorien. Vi går ned trappen, og hun går foran meg. Det er nesten den mest seremonielle delen av hele PhD-prosessen. Og det gir en mening. På vei inn går hun foran meg, jeg går bak henne. Fordi på vei inn til auditorium er jeg fortsatt en student. Mens på vei ut, etter disputasen, går jeg foran henne. Og det symboliserer at jeg har blitt en del av folk som har PhD, som har disputert, som har en del av akademiet. Og det er en av de mest formelle delene av hele disputasen. Welcome to the doctoral examination for Emily Christine Oswald. Og så skal både presentere litt om min egen arbeid og begynne å komme med spørsmål. Spør meg om ting de lurer på og ting de vil at jeg forklarer mer om. Og jeg skal svare på alle de spørsmålene. Thank you very much, Emily. I appreciate it. This discussion. Thank you very much. This has been a lot of fun. Just to add, var det bare morsomt. Og jeg, det er en stor lettelse, så jeg har det bare bra. Nå har jeg PhD. So much fun! So much fun!